I denne videoen skal vi fort og godt gå gjennom hvordan vi kan få et bilde fra GeoGebra over i Word, slik at du kan levere det. I denne oppgaven fikk jeg oppgaven da at jeg skulle finne høyden til en blomst etter en måned, etter da grafen til funksjonen x opphøyd i annen pluss 1, som avgrenset mellom x-verdien 0 og 2. Jeg har da funnet ut at det er da høyden på 2 meter etter en måned, og har markert dette ved at jeg skrev x-verdien x er lik 1, som representerer en måned, og fant skjæringen da, som er punkt A, mellom da grafen min og x1 for en måned. Jeg er nå klar for å levere oppgave A, eller da hele oppgaven, og skal ta et skjermutklipp av det jeg har gjort. Det jeg starter med er å få flytta denne delen, altså antall måneder som viser hva x-aksen er, litt nærmere, slik at jeg ikke får så mye dødplass. Det gjør jeg rett og slett ved at jeg flytter bare algebrafeltet litt lenger bort. Og her kan vi se at jeg har mye mindre dødplass enn det jeg akkurat hadde. Jeg velger da å ta utklippsverktøyet ved hjelp av å trykke inn Shift, Windows og S. Skjermen blir da gråaktig, og jeg kan markere det jeg ønsker å kopiere. Jeg drar og kopierer det som jeg har av viktig informasjon, og slipper. Jeg har nå kopiert det jeg har markert, og kan gå over i Word. Her har jeg da startet en typisk måte å føre oppgaven på, med navn og eventuelt klasse, og da overskrift og oppgavenummer. Jeg trykker da hurtigtasten Ctrl-V, og får da skjermutklippet. Det som nå er viktig, er at du passer på at alt du ønsker å vise er tydelig. På dette bildet så er det ikke noen piksler, og da er det slik at det er lett å lese. Hadde vi latt for eksempel arket være slik det var, sånn som dette her, og jeg prøver å ta et skjermutklipp til, og denne gangen tar jeg helt fra hjørnet og helt ned bort hit, og så limer inn dette under, så kan vi jo se at du kan lese mye tydeligere på dette bildet enn på dette bildet. Jeg har fått med akkurat det samme, men at jeg har fått bort da den dødplassen du kan se på bildet her. Det er derfor det er viktig å lære seg hvordan du kan samle all informasjonen du trenger, for så å kopiere det videre. En annen ting du må huske på når du skal levere på GeoGebra, er rett og slett å hente opp da fremgangsmåten din. Du trykker da Shift, Windows, S, og kopierer det som er av informasjon her. Videre limer du også inn denne da i forhold til oppgaven din, og nå ville det vært naturlig å begynne å skrive under her hvordan du hadde løst oppgaven. For eksempel starte med: jeg startet med å skrive inn funksjonen, og eventuelt da referere til at du brukte kommandoen funksjon start slutt. Dette er da slik du kan forklare hva du har gjort, for å vise at du har digital kompetanse og vet hvordan du bruker GeoGebra med full kontroll. Dette er da slik du kopierer fra GeoGebra til Word.